Det sentrale i signingshøytiden er nå i gang. Hoffsjef Kåre Langlete fører kong Harald den 5. og dronning Sonja fram til alteret for at de skal bli bedt for og velsignet. Kongen skal der knele først for å gjøre det synlig at det er kongen som er konstitusjonell monark i Norge. Og på hver side av høyalteret vil vi se at kongekronen og dronningkronen er plassert for å være med og styrke deres kirkelige tradisjonsbakgrunn. Kronen av kors som hviler på en himmelglobe som et uttrykk for at Kristus har all makt over himmel og på jord. Kronregaliene er i sterkere grad blitt inkludert i signingen denne gangen enn ved signingen av kong Olav i 1958. Allmektige Gud, du har vært oss en bolig fra slekt til slekt, og ditt rike rokkes aldri. Du er Herren, og for deg må hvert kne bøye seg. Vi ber, se i nåde til ham som her kneler for ditt åsyn. Sign kong Harald den 5. Styrk og led ham i hans gjerning som Norges konge. All gledes Gud, vend din nåde mot dronning Sonja. La hennes virke være til støtte for kongens gjerning. Hjelp henne å bruke evner og kreft til glede og gagn for Norges land og folk.